Ok, video nummer to, og velkommen tilbake til en ny video her på Lodosare Game-kanalen. Vi skal skaffe oss absolutt alt som er i backpasset. Jeg har nettopp loadet kontoen min med 15.000 V-bucks, og jeg bare, wow, dude, vi er klare på å bruke det her, altså. Det her blir så gøy. Sesongen her handler om å på en måte bygge på rustningen til Mandalorian. Dette er Mandalorian fra Star Wars-universet. Og vet du hva? Vi skal se hva vi får gjennom alle disse tiersene i Battle Passet. Før vi begynner, folkens, ikke glem å legge en like på denne videoen. Klarer vi 1000 likes på denne videoen her, så skal jeg vise dere challengene til Mandalorian. Jeg skal prøve å få tak i alle delene til Mandalorian og lage video av det. Hva tenker du om det? Klarer vi 1000 likes, som sagt, så skal vi kjøre på med det. Og ikke glem å bruke koden til Sara Gull i Tull i itemshoppen. Altså, for de som ikke vet hvordan man gjør det, så støtter det her oss, og det gjør det mulig for oss å kjøpe opp hele Battle Passet som vi gjør nå. Lage videoer av det, kjøpe skins og alt det der. Alright, så dere går på Support Creator, skriver Gull i Tull, G-U-L-L-I-T-U-L-L, accept, og vet hva? Vi har ingen tid å miste nå. Oi, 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 det her blir så gøy. Og sørg for at dere sjekker ut gulletull.no, nettsiden vår. Verktøyet, altså ultimate verktøyet. For dere som spiller masse Fortnite der, ser dere på en måte nye mappet. Dere ser det nye Battle Passet. Dere ser hva som er i itemshoppen. Og dere ser de nyeste videoene vi har på Lloyd og Sara. Og vet du hva? Vi er klare. Ho, ho, ho. Alright, vi går inn i Battle Pass. Og som dere ser, så kan jeg faktisk kjøpe 25 level offer, altså er det på en måte, er det bedre å kjøpe 25 best value? Hva hvis jeg øker? Vent da. Ok, så ja, jeg bør ikke skaffe, nei, det er faktisk halv pris på 25 levels. Ok, jeg gjør det, ass. Jeg tenkte å kjøpe alt sammen sånn her, men tydeligvis så er det bedre for meg å kjøpe det sånn her. Alright, så vi begynner med 25 levels. Alright, så hva er det vi får for noe? Vi får The Journey. Dette er på en måte spray. Neste er The Gunslinger, også. Nei, det her er faktisk bakgrunnen, det her. Det her er emoticon, ok. Baby Yoda, diggere. Er dette glider? Yes! Razor Crest glideren. Altså, det her er jo skipet til Mandalorian. Jeg ser jo på den serien. Og det skipet her er jo dritbra. Deilig å se på nå. Og vi kan... Og der... Ah, det er der han går inn, ja. Inni her. Nei, det er bak han kommer ut. Stemmer det. Jeg lurer på om det kommer sånn der... flammer ut av glideren når du bruker den, faktisk. Vi skal bruke den, og så skal vi teste det ut. Alright, se her. Grab Fusion Wrap på gunneren. Jeg er ikke så fan av det her. Det var ikke så clean som jeg tenkte at det skulle være. Men ja, kommenter deres favoritt-item fra Battle Passet fra level 1 og til level 100, altså tier 1 til tier 100. Alright, hva er det vi har her? Åh, det var kul! Loading screen, exterminator, faktisk. Jeg ser equipment der, det var faktisk så kul. Dynamo grab suit. Er ikke dette... Det er egentlig backblinget til Mandalorian, bare i jenteversjonen, kanskje. Kul. Kanskje jeg skal bruke den senere. Hva er det vi har her? RGR emoticon. Jeg tror dette er det nye skinnet, jo, dama her. Hyperflight, contrail, Der er det som når de på en måte svever i lufta, så får de på en måte en contrail. Lys i foten og lys i armen. Ganske clean egentlig, ikke noe sånn veldig sånn... Woof! Det er veldig, veldig clean, veldig, veldig clean. Ok, det her er... Reese outfit, epic, epic outfit. Åh, hun her var kul, ass. Hun ligner egentlig på en Mandalorian. Faktisk er det kul. Ja. Er det hun dama som er i Mandalorian? Jeg husker ikke navnet på henne, faktisk. Er det kanskje Reese? Ganske kul, ass. Nice, epic outfit. Deilig. Neste er... Beskar Quest includes a Beskar Quest. Ja, som jeg nevnte, den sesongen her handler om å bygge på rustningen til Mandalorian, og her får vi Beskar Quest. Det vil si at vi får ekstra rustning, en del av rustningen til Mandalorian, hver gang vi får Beskar Quest. Ok, nice. Her skal vi sjekke ut. Her skal vi lage video på alle questene til Mandalorian for å få maks rustning. Og hvordan ser han ut når han har maks rustning? Sikkert dritkul. Ok, neste her. Boom in. Emote. Ok, ok, ok. Emote liksom. Let's go. Spray. Drop out. Ok. Jeg bruker ikke spray så mye, faktisk. Najari Warhammer.
Aha, det her er jo faktisk hakka til Reist, vil jeg tro. Det ser faktisk sånn ut. Altså, armor, altså, stilen på økse er akkurat som armoren, altså rustningen til Reist. Neste er nok glideren til Reist. Ja, Hunter Skyblade. Det var faktisk ganske kul. Ganske clean, easy. Ikke noe sånn veldig boom. Alright, neste. Banner Icon. Reist Banner Icon. Deilig. Neste her er Reist Style, ja. Ok, Nebula Razor Reist, ja. Fett. Vi har allerede to forskjellige outfits på Reason, og deilig. Og så er det nok, ja, dette er også type outfit på Reason Backbling. Neste. Ok, en annen type outfit på Reese. Og en glider i samme, på en måte, fargekombinasjon. Nice, jeg liker den her, altså, ganske kul. Ok, neste. Wow. Pancake. Hvordan sier man det? Poss. Pancake poss. Dette er jo på en måte pannkake-wrap på skaren. Huh, lettis. Alright, neste her er No Witness. Dette er spray. Bruker ikke spray så mye, så det er ikke så viktig for meg. Stacks emoticon. Ok, thank you. Hva er dette her for noe? Hva er det her? Hva er det her? Pannekake på gønneren, liksom. Oh no, den kommer jeg aldri til å bruke, tror jeg. Diner Dive. Altså, det ser ut som noe helt annet, det brune greiene der. Ja, japp, japp, vi går videre. Man cake. Ok. Vi måtte selvfølgelig ha noe tullete skin i sesong 5, og det er nok han duden her som er tullete. Åh, det snurrer på liksom han duden her, så går liksom slimans på huet, sånn frem og tilbake, en dingler faktisk. Enda en Beskar Quest, deilig. 300 V-bucks der, takk skal du ha. Der er det bare å claime absolutt alt. Deilig. Alright, så nå er det bare å kjøpe opp egentlig. Vi skal, Fortnite purchase level. Vi kan egentlig kjøpe alt. 71 level. 10.650 V-bucks for å kjøpe 71 level. Let's do it. La oss gjøre det. Hvorfor ikke? 10.000 V-bucks. Boom. Åh, fy søren. Ok, se hva de får her. Vi får Flapjack Flyer. Ok, det her er på en måte glideren til han der mancaken. Og der er nok emoticonen, eller banner icon for mancaken. Syrup Slinger. Altså, mye støft i han duden her. Han er liksom cowboy. Han er liksom stjert pannekaker, da. Lattis. Neste er Stack Him High. Det er liksom loading screen med han der mancaken. Nå begynner vi å snakke, vet du. Nå begynner vi å snakke. Mancaken i cowboy-versjon. Dette liker jeg. Dette liker jeg faktisk. Dette skal jeg faktisk bruke. Mancake i cowboy-versjon. Deilig. Neste her. Mancake uten hatt. Jeg foretrekker faktisk hatten på, ja, ass. Alright, neste. Flapjack Flyer. Der er style igjen. På han der nye duden her. Neste er... Åh, er dette pickaxen til? Ok, det var ganske unikt, da. Ha. Ok, hva vi har. Neste er Unity. Spray. Selvfølgelig spray. Hvorfor kan man ikke bare få det der helt gratis, liksom spray? For det er ikke noe jeg bruker. Wild Heart. Beveger den? Nei, den beveger seg ikke. Det er, ser som det er sånn drage... Drageskinn på liksom gunneren. På hvert fall på typen av gunneren. Ah! Det her er rappen til hudama her som heter Maeve. Ok. Wildheart, Defender of the Tempest Jungle, part of the Wildheart set. Og så får vi ekstra Beskar Quest, deilig. Og vi kommer til å fullføre rustningen til Mandalorian veldig, veldig fort. Jeg kommer til å grinde i dag, ass. Alright, neste her. Wildheart Buckler. Nice, altså det her er på en måte backblingen til Hudama. Neste er Banner Icon. Ikke interessert. Eagles Form. Oh my, ok, vi må se der igjen, vi må se der igjen. Det var dritkult. Oh, shit, bro, det var dritkult. Altså, det her var dritkult faktisk, nice. Kult. Alright, neste her. Beast Fang, det her er på en måte hakka til Hudama. Maybe en annen versjon, altså det her er Medusa slanger opp i huet her og sånt. Nice. Og så er det hennes backbling. Og så er det Maeve i, med... Sånn type år som det, det er ikke slanger da. Oh, speed. Shark Tooth Spear. Og vi har fått masse pickaxes, ass. Deilig, ass. Wild Heart Way. Ok. Maeve. Reactive Tail. En extra style for Maeve. Når du...
Er dette sånn der, hvis du svømmer i vannet, så får du faktisk... Nice! Ok, så hvis man svømmer i vannet, så blir man high. Nice, og det der må vi prøve ut, altså. Det der må vi faktisk prøve ut. Wild Art Buckler. Maven med ekstra versjon. Åh! Fet, ass. Fet side... Back, altså, sideskjold, eller hva? Skulder... Skulderplate. Neste der Soulfall. Ok, det var faktisk så kul. Det kommer hodeskaller ut av liksom hånda. Nice. Neste, Warrior Spirit. Ok. Ok, er dette neste skin da, eller kanskje? Crimson Wish. Ja, den der var litt for mye for meg, ass. Den der glideren var litt for mye for meg, dessverre. Banner Icon. Spray. Åh, det er en ny skin, det. Åh, Condor. Er det Astronaut Ninja? Hva er greia, liksom? Du ser ikke trynet på den, liksom. Det er bare Shadow inni. Ok, han var kul, da. Han minner meg litt om Stealth Reflex-skinne. Og så får vi da Best Request, nice. Og backbillingen til Condor, nice. Spirits Pact. Er dette da på en måte, kan du ta fram de sverdene der og bruke det som hakke? Ok, emoticon til Condor. Her har vi backbillingen til Oath and Sorrow. Egentlig ikke noe spesielt med hakka, synes jeg. Det er dual-wielded sword, altså du har på en måte, du hakker med begge sveider, liksom, men... Man glinser ikke, eller har noe, den er bare liksom clean red, liksom. Ikke noe mer spesielt enn det, så nei, det her tror jeg ikke kommer til å bruke noe særlig. Ok, neste. Vengeful Shadow. Åh, det var faktisk ganske kul, den rappen her på skaren. Den ble faktisk veldig, veldig kul med Condor sin rap, nice. Hva er det her for noe? Vengeful Wish. What? Ok, så vi kan faktisk transformere oss fra Condor til han her. Vi må se det igjen, altså det var faktisk ganske kult, altså. Holy! Wow! Ok, den var kul, altså. Den var dritkul. Et skin som kan transformere seg, faktisk ganske fett. Star Power Remix, ok. Chibi. Hyperboard. Åh, er det noe du kan surfe på? Åh, det er jo det skinnet som er animert, ja. Ah, nice. Ok, her er emoticonen til, jeg tror det er Lynx, det er ikke Lynx som heter, Lexa tror jeg den heter. Target acquired. Åh, den var clean, den var clean, det her liker jeg. Sånn type, contrail liker jeg. Veldig clean. Easy. Kan lett se på en måte. Ja, det er Lexa. Jeg har sett video om Lexa. Her kommer nok til å bli brukt ganske så mye. Dette er på en måte nye tryhard-skinner, vil jeg tro. Det er dritkul faktisk. Animert og hele pakka. Veldig, veldig clean. Jeg liker det, ass. Jeg liker det. Ekstra Beskar Quest. Nice! Jeg elsker Beskar Quest, for da kan vi gjøre challenges, som betyr da at vi kan oppgradere rustningen til Mandalorian. Deilig. Og det her kommer jeg til å... Åh, jeg kommer til å kose meg så mye, i hvert fall til helgen. Det blir masse videre, folkens. Bare vær klare. U-Labs. Ikke noe spesielt. Jo, det er animert. Animasjonen på det, ja. Det transformerer seg. Nice. Det liker jeg. Er dette hakka til Lexa da, eller? Nice. Null Claws. Ok, den var kul. Den passet faktisk Lexa veldig, veldig godt. Liker jeg. Åh, nice. Let's go. Mecha Fusion. Ah, hun er i slekt med mecha-robotene, ja. Fra sesong 8. Ja, equipper den var ganske kul, faktisk. Mecha Fusion Interface, der er backblingen hennes. Den equipper vi ikke. Next. Hunter Protocol. Nei! Man får faktisk evolution til Lexa. Hunter Protocol transformerer seg fra Lexa til... Oh my gosh, den var kul. Den var faktisk dritkul. Holy! Ja! Jeg skal bruke den. Og hun her skal spille mye med faktisk, hun var dritkul. Kommenter nedenfor, som sagt, deres favoritt skin i sesong 5. Og hva er deres favoritt item fra Battle Passet? Alright, hva er neste her? Menace Reigns, ganske kul. Dette er loading screen, det var faktisk veldig, veldig kul. Shield of the Mighty. Ok. Dette er på en måte skjoldet til gladiatoren, tenker jeg meg. Menes, bare vanlig dude, han var ganske svær, altså, men Brutus er nok litt større, han er så kraftig, altså. Ok, enda en Beskar Quest, deilig. Åh, jeg lurer på hvordan Mandalorian ser ut.
i fullversjon armor, altså rustning. Hvis vi klarer 1000 likes, så skal jeg faktisk lage video på det, folket. Så det ligger opp, det er opp til dere om dere vil se at jeg viser dere challengene og questene, Beskar questene, for å få fullskjoldet til Mandalorian. 1000 likes, så kommer det video på det. Alright. Neste er en banner, eller new icon. Og så er det tryneskjold på han der duden her, Menace. Ok, han ble kulere nå. Han ble kulere med det munnstykket, altså det der maska her, så ble han faktisk mye kulere. Nice! Alright, neste her, emoticon Victory Laurels. Ikke så viktig. Victory's Flail. Ah, haha! Så når de på en måte hakker med deg, så går de kulene liksom og slingrer frem og tilbake, vil jeg tro. Siden det er en flail. Ok, hva er neste her? Åh, sideskjoldet til Menace. Ok, han der er faktisk kul. Han ser ut som en ridder, men han er en gladiator da. Neste her. Nå snakker vi. Nå snakker vi rap. Sånn type rap på... Ja, ja, ja. Lett skal jeg equippe. Menace, light helmet, no plum. Ok, jeg vet ikke hva jeg synes om han her, men... Kanskje. Ok, neste. Menacing. Hva er neste her? Hva er det her for noe? En ful? En ugle? Ah, det er en drage, og så kommer det liksom sånne der ting ut av liksom vingene på hjelmen. Altså, den er litt mye, ass. Den er litt mye! Det er lett å headshotte meg der, liksom, hvis jeg bruker den hjelmen her. Alright, neste. Hva er spesielt med han her, egentlig? Flame. Åja, side... På siden her så lyser det liksom. Nice. Åh! Ok, nå begynner vi å snakke her. Nå snakker vi nice. Menace. Herlig. Og så har vi da A Warriors Prepares. Ah, det er sånn gladiatorer driver med før de skal fighte liksom. Før de fighter så gjør de det der liksom. Alright, her er vi Menace. Oh my gosh. Ok, han blir bare kulere og kulere han her. Han blir faktisk bare kulere og kulere. Han var faktisk syk, altså, bro. Oh my gosh. Nice. Banner icon, Star Wars series. Emoticon, Mando. Pew pew. Og så enda mer Beskar Quest. Åh, det her er så deilig, ass. Og selvfølgelig, folkens, The Child. Dette er Baby Yoda. Alle prater om Baby Yoda. The Child er Yoda. Er dette Yoda, eller ikke? Eller er det bare en fjern slektning av Yoda? Ja, og så spiser han egget selvfølgelig. Han er jo glad i egg. Eller den kula, det er den kula i skipet til Mandalorian, faktisk. Å, han er så søt, ass. Bestevenn til Mandalorian, altså babyen til Mandalorian, faktisk. Dette er faktisk, han passer jo på den greia her. Alright, så neste her er Beskar Quest igjen. Det siste Beskar Questen til Mandalorian. Og vet du hva? Det blir så mye challenges vi skal gjøre. Dette blir helt knall. 1100 V-bucks til å avslutte med. Let's go, så det vil si at jeg får ganske mye V-bucks tilbake. Nice, vi claimer det. Hvor mye V-bucks har jeg igjen? 4460, det betyr da at jeg kan på en måte kjøpe to nye skins som kommer ut i fremtiden. Uansett, det er det hele for i dag. Håper dere digget åpningsvideoen min med Battle Pass, at vi fikk gått gjennom hver eneste item som er i Battle Passet. Og igjen, legg en like, og ikke glem å bruke koden til så det er gull i tull i itemshoppen. God stemning, og nyt sesong 5, folkens. Det blir så bra, så snakkes vi. Ha det godt.